Ja, jeg får si at det vittekon, point fram og nå, at jeg heter brennevin, vin og øl. Begge ivrørna, hver jeg til øynaste flasku av døy, kvønt han øynaste dråpa av døy. God har ikke oppfunnet neka av døy, Satan øyda, og jeg kallar alt alkohol fyrir Satans piss. Og Satan kan drekka sitt piss. Og hever du en ølflasku, eller en vinflasku, eller en brennhusflasku, eller ikke så om du klarer å drekka det. Det gjør man ikke. Og hva du kan gjøre via henne? Du kan støyta henne ned til helvetes. Det er hva du kanst. Og kallar du tryggvande, og liberaler i hessen tingen, og vil avvarska den liberala veien, så kan du skamma deg av til en lort ende, du kan vende og jeg har anka respekt for deg, iverhøver, hun er null. Det kan du vite fra meg her. Jeg blagkrossare, det har vi vært siden jeg var 15 år, samme år jeg ble flest som 15 år, 1946, da tegnet jeg meg på blagkross. Og jeg vet ikke hvordan det nå, men det har vært en total frahaldsrørsla. Altså blagkrosslyftet som du skriver i. Det var at du skulle være frahaldan fra alkoholet. Du skulle være en person som ikke drakk. Og i munnen hoa heime at ikke drekka, det ikke drekka. Det hva skvært, alkohol, jeg skal ikke bruke for alkoholet. Satan kan øya sitt piss. Jesus og tar drukko ikke alkohol og i bridleben under kana. Ikke i King James til rødt i Bibelen. Ja, hva da gjør du i piss-Bibelen til Dahl og Victor? Det kom tid øya. Jeg skuite jo at det. Kan si at det bønnframmene, og det fløyte jeg hva det helder om. Det kan så halte være groteskt. Jeg halte det virkelig groteskt at de kristne ferdig å bli liberal hva alkohol vi viker. Og det som fyrir at være frahaldande til ja, som vi halda til at du godt kan drekka glas av vin eller drekka en øl. Vi skal ikke være fordømende i møte tøymon. Hvis de halda til og de klarer seg funnet vi til å ikke gjøre tøymon, så må de bare heva det så. Ta man langt for å gjøre etter. Ta man langt for å gjøre etter. Du hatt var ikke rødden ut av gamle. Mitt i forsen og ta jeg ble frelstor, ta jeg tekna imot, ta jeg skriva under mitt blagkrosslyfte, ta var hatt ikke standarderen. Standarderen lakkavur i det. Jeg sier standarderen lakkavur i det. Han ikke den samme som han var, tog at de kristne, de missa saltet, de missa kraftene, de gjeva etter, fløyre ble liberal, og så tåser man om tålsemme, og ikke støyte ånder, og alt det der, vi så fitt og medgjørlig, og alt det her, og så lakkar alt, og så blir alt, og så teker du ta inn at man godt kan drekka av mata, så først du å drekka av mata, og hva hvis alle kristne følger for å drekka av mata? Hjelpe til på stovene, det gjør det ikke. Jeg har alt mot lov haft det sånn at jeg alltid mer omgang tog at drekka. Jeg heter brennevin, og jeg alltid mer halda fortsetta vi heter brennevin. Jeg har alltid prætig med det, og alltid mer fortsetta vi prætig med det. Ja. Og i Johannes 2, ta i brittleben og i kana, her stendet det i vers 20 i King James. Johannes 2, 20, og i brittleben og i kana. Og sier vi han, hver mever at byrja vi setter fram godt vin, og ta i menn heva vel drutje, ta det som verre, men to hever gømt a gaua vin inntil nu. Bibelen så Dahl og Victor sier at ta i menn varne drukner. Og dette handlar om det at Jesus gjør det mer vinsaft, akkurslig av vinne, til et brittlopp i kana, ta en mangla i vin, han gjør det vatten til vin til kjenna dødl. Hva var det så? Var det alkohol innihaldande vin? Hadde langt drutj alt, og var gaun le, halv fotlegg var de, gjør det Jesus dem så 6 stora kanner av træt,
som helt trusk bat, eller hva det var. Og flere 100 liter, gjør han da flere 100 liter trett av alkoholinnehaldande vin, så de kunne drekka seg skuit. Lugis til Jesus, gjør han til, nå det gjør han ikke. Det sikkert at jeg drukker alkoholinnehaldande vin? Nei, jeg har kannat her, jeg har lyst en bok til David Wilkerson, som heter Sipping Saints. To sip til at smakka seg da. Sipping Saints, her som han tåsar og skriver imot det, avdukar, til at de kristne, evangelisk kristne i Amerika, så gjerne trusjen og halvfjersen, det var lakkastandarden. Fløyre, byrja av å drekke og lyde sintur, og så ble det mer, og så ble det mer, og så enda det bare vi at nek kristen drukk bare regulert. Prætikumenn, eller konar til prætikumannen kommer fram til vårt, og det lukta bare alkohol, det hadde reia nøs og sånt, alkoholtrobløkar, til vårt, og det ble utbrøtt. Og i middelen de som øya var ljøs og salt i heimen, var det kommet inn. Og det var i navnen av gauhøyd, det var i navnen av tålsem, og alt tog pjatten her. Det har vi ånka respekt for det. Det har vi ånka respekt for det. Nei, Jesus gjør det om en vinsaft. Det hadde drukket nok, det hadde drukket seg autist, han gjør det om mer vin, studerer du at her, innenfor jødadomen, innenfor hebraisk, hva vin merker, så merker det bare, altså det merker i grunden bare vinsaftene, eller vinsiropen, tar treskt og vindruer, og tar samlet av det, tar rann ned i kuikar, og så kuikane, sånne bjølkar, var kuikar, ur skinnet, tar ble bundet om tar, og tar ble hongt opp omkring kaldun stegi, og det ble gønt her, sirapur, akkurat som ribena sirapur, det vinsaft, vinsirapur, som du blandar upp i vatten, og det i prinsippen vin. Vin saft av vindruene, til vindruesaft, til vin. Men de som var interesseret i å svirra seg, de blandet opp i vatten på en av veien og lødde det standa i sånn stauren konnen eller et eller annet. Og en kalden sted i 2, 3, 5, 20 år og gjerra. Og her formast alkohol og i tog. Hva gjør det til? Ja, men de var interesseret i å drekke seg full. Det øya vi kristne ikke at hokse om. Det øya vi kristne ikke at tolerera. Det øya vi det være møte og hjertan. Du ikke møte du i hjertan, så kan du ikke være møte du vid under munnen. Du skal det være salt ut av sjølvengallet. Det det som god og giver meg, det det som jeg alltid mer fortsettende at heva salt ut av sjølven. Salt. Årtøkene 23. Årtøkene 23. Og Jesu navn. Fra 31. Hygg ikke to på vunne, ta i til rett. Ta i til djever sin lit og steipen hon. Ta i til flyter seg av rattan hatt, til rørelse. At enda noen bøyder til som en høggarmur. Hva en høggarmur? Jeg hygg i Genesis kapittel 3 til slankan, til Satan. At enda noen bøyder til hva til vunne, som en høggarmur. Og stinker som en øytorarmur. Hvordan stinkeren fra en øytorarme? Ja, du dørst av deg. Blev du beten av alkoholen, så du dørst av. Drikke mennesker ikke arve godt rydde. Alkohol ikke å spela vi. Og vi skulle ikke livra for det på nekra måte. Ramvara brev 14 sier til at det synd at eta kjøtt, etla drekka vin, etla gjera neka, som brauer til en støytes jo, etla for møyn på av, etla vil gjøre det vøyker av. Det stendur i Ramvara brev 14, du kan lese det. Eller skal jeg slå det opp? Jeg kan gå slå det opp. Ram 14.
vers 21. Det er godt kvørstje at eta kjøtt, eller at drekka vin. Drekka vin. Og her menes det vi alkohol innehaldande vin, 100% sikkert. Etla nekka ting vi kvarjum braur tun snavar. Etla fer moinboa, etla veri gjørdur voikur. Jeg veit negv, folk som hava sitt i ballon, og de hava strust, de er sjálvi og en strui og en til en kampur i de, og vi vujande alkoholen, vi vujande drekkaruje. Og så sitter de i en balle, de er ganske korsen i omvendt, de har lagt av å drekka, og så sitter en trupår, eller en prestor, eller en tryggvand, hinmina bor, eller som de hitjer etter. Og hesen personen er voikur i trunne, han er ikke fauta seg enn, han er ongar rikksjolvor, ongar boinundsar, klarar ikke stand og som atler. Og til en kampur, at skal han bare få seg vatten og glas til soda vatten, all hine få seg vin og alt det forskjellige. Og så hever han hukt på en tryggvand hine mina borre, og han fer seg vin. Og så heldes ned, ja, så fettler, tætjer han voikan. Tætjer han voikan a stand med ut, han var ongan at hadla seg rett, han var ongan firmynd. Og så fer han seg, det er ikke farlig, han får meg øyna. Og så han kommet glid, han tåler ikke å få nek alkohol i seg. Og så det honom til fall, at han så en annan tryggvande gjøre det. Hans tryggvande som setter i evnen, han var honom til fall, til at han ikke gjør det rette. Jeg skal se der til at sett hinne mina borre, så skulle vi finne meg vatten og glaset. Fyrst skulle de rundt ur ballen. Men det det tryggvand blev lukka giltig. Og jeg var ikke om det sannhet, men jeg vil hørst det, at man atler å lakka blakrosslyftet til at man skal bare drekka ved mata. Tan dagen er høyre at blakrosslyftet ikke langer at man skal være frahaldande, men man kan drekka ved mata og være blakrossare. Ta stem med, ta teknier med ur blakross, og ta flyt til dem. Ikke noe kronvatter. Ta det tog på at vi får et nytt blakrossfella, vi har en ordentlig blakrosslyfte, her som de tryggvande skriver under på til at de drekker ikke en dråpe alkohol og i løyven. Det er det eneste som lykkes nekka. Og å snakke om hvordan det i London, ja, men det er tryggvande i Frankrike, det er tryggvande her, de drekker vi mat, og her ganger alt funkt. Det er slett ikke funkt, det er slett ikke ordan. Det er ikke ordan nekastane. Og så har du det at det snakker om, ja, sommerstene er det synda røyja og ikke drekka, og her er det synda røyja og drekka. Vet du hva det er synd? Begget vei. Det er begget vei synd. Det er begget vei for kjerst, tog at Satan bor ut i. Han bøyder, ormeren bøyder til endans, og hva skal du spela vid det her som ormeren bor i? Jeg skal si det til at de som nekrande i løyvnen hava drutje og prøva å være fotl og alt det her, koma de utfyrir tog i løyvnen 17, utfyrir stormen, utfyrir trobeløyken, utfyrir tog at blåa skilt, utfyrir tog at missa arbeid, utfyrir tog at være totalt og løykt i løyvnen, så det sera vikvom og voik, nekva av dem ta voite, fyrir tog, affæra truva til flaskene at ukka seg vi. Tog jeg krasja i 2003, jeg ikke røkt i Aravus, men jeg hei røkt som 15-16 år, og anke tog i min liv hei røkt. Ta før jeg bant ut i en kiosk og kjett mennesker retter, og røkt i et halvt år her bant. Hei da vært til at jeg drutje før, så hei da vært flaskene, tror jeg, det kan jeg garantera der. Men her vil jeg si at til alle Guds lukko, så jeg oppvaksen og oppalt og ratt, strengt, her som vøyn og alt sånt av pavan til, det kan Satan øya. Takk og lov for det. Ja, Satan kan øya vøyne, og øle,
og brennevågne, alt som det er. Kvann den øyneste dråpa av hjørene. Heter det. Vil ikke ha vi ta gjøre i løyvenen. Ja. Til alla Guds lukke er man oppalter og varvøyter og gømter fra ta med tingene. Drittje men arva ikke Guds rydtje. Jeg skal bare si det akkurat som for noen åren siden til onkel tryggvande menn som jeg kjenner som fedledøy, og så er det etrur fedledøy, og så er det etrur fedledøy, og så er det etrur. Jeg tog der under hånd en kveld vi kom til en biltur. Jeg så skjelda i der av. Så er der fotlar atter, og i løyvenen, eller innenfor den neste halvåret, så jeg skriver i der, så er det omgang ved tryggvande. Jeg vil ikke se der fotlar sjøene. Jeg vil ikke se der fotlar sjøene. Det eneste som mangler i falsk til at ta en klettfasta støv og i hjertan og avgjøre tingene og støypa deg i stål og halda deg her. Halda deg her. Rimmar fast. Ja. Hvor drakk Timotheus bæra vatten? Timotheus drakk bæra vatten. Hvor gjør den det? Det visste Paulus om han. Paulus visste at Timotheus drakk bæra vatten. Timotheus bo i Efesus, til Grikalandet, og omanfor Efesus er fjallalandet. Her renna klarar eier om han etter. Her er vattnet drekkande, og i Israel er vattnet ikke drekkande. Og i Israel måste du pumpa for ut og dreia vatten ur kjeldon, og vatten opp ur kjeldon er ofta sinter dett. Det er ikke, det vatten som renner om og jøgna fjall, det færda det her ilt uise. Det fær ilt. Det var ilt innihaldande. Men Paulus visste at Timotheus var sjukur, og at han drakk bæra vatten. Han sier, drekk ikke langur bæst vatten, men njaut eit sintur er vøyne fyrir mea tøyn og fyrir tøynar tøy og vøykløykar. Han bruka vøyn som medisin fyrir bøtjen, og han sier det ved han eit sintur. Hvor sier han eit sintur? Fyrir det første, hvor drakk Timotheus ikke vøyn? Hva feil er det? Kan du ikke drekka vøyn, Timotheus? Drekk ikke langur bæst vatten. Timotheus drakk bæst vatten. Hvor det? Han var frahaldande. Han var en avhaldsmævur. Og en frahaldsmævur. Akkurat som er en frahaldsmævur. Er en avhaldsmævur. 100%. 120%. Og det er det som er prætike. Og det er det som er truste nere i ånder. Jeg ser vi andre tryggvande som i behøver drekka en dråpe alkohol. Du kan skamma deg av til lort ende. Du kan skamma deg av. Du som ikke en gang kan være frahaldande. Vi vet ikke av tog at øyn av frukten andans er frahald. Frahald. Spottarne kalla av Jesus for en vundrankare. Spottarne søtte det. Væren av vundrankare til du angan vittnesbord om i høverskriftene. Du varst ikke til at han drakk alkoholinnehaldande vun. Du at sætjene tann at vun, og i tui jødiske tradisjonene og i hebraiskon mersker bare vundruv og sirapur. Vundruv og saft. Hvis jeg får ivra få meg og glas av ribenasaft, så er det å glas av vunne. Klassiskt se innanfor jødadommen. Men så er det som er det sterske drikker. Ja, det er hvis du har lett det svirra. Og skriften sier til at djev hånden som er given opp til deg, sterske drikk. En som er dømt for noe kriminellt, en som skal avløyvast. Han kunne finne en slursk av noen sterskund. Men vi har slett ikke bruk for oss nær. Vi har ikke bruk for oss nær.
Ein av frukten andans frahalt. Frahalt. Under hesten her innslan her färja ledja. Eit som tutti ur enskon 2004-5, ta eitir 31 god givna grunder fyrir angantui a drekka alkohol atur ui løyvenon. Jeg tutti det og kordet det i postkassan til alle pastoren som kjenner her løy. Galaterbrevet 5. Galaterbrevet 5, 22. Men avvøkstur andans kærløyge, glede, friur, lengmau, mildseme, gauseme, tryggv, eimjugløyge, frahaldseme, frahald fra kvarjon, fra ötlun satans pisse, fra alkohol, fra brennevunne, fra vunne, fra øl, fra sigaretton, fra porno, fra gjetje, fra ötlun taumun svasse. Jeg vil si frahald fra tog, jeg vil sjukur at jeg fer åttalanda 2-3 året. Trøysten sjukt. Det for mer har det vært sint hvis jeg skæva i meg skjerman 5-6 000 kroner og jeg skal åttalanda og litt åsa og gotta meg og jalla meg og til det som livet for det. Det hyperegoisme. Hoksa der til hva 5-6 000 kroner kunne utratta og Guds rike. Legger du ikke ut her? Hvis du i stedet for sparte til borster og gjør det større flyttinger i øst og vest, her som størst misjonsarbeid vil gjøre, som virkelig ommoner, og du flytter dem, tar pengene i stedet for, og du bare slett ikke først utenlandet. Jeg vet at han tanken fullständigt fremmende for deg. Nei, tande og jeg høyre til, blakrosslyftet ikke langer til man skal være 100% frahaldande, så meldte meg ur blakross, og blakross for ikke en krone fra meg atter ui løyvenon. Det eneste som jeg trykker på, det fullkomligt frahald, og å prætika og imøte brennevågne, og kalla det satans piss, spotta det nyer, og ikke tåla det, og i samfunnet tar det høyla av, det tryggvande drekka iverhøver. Tøy at det en veigløyge, det som at det var salt, og en tunno, og at øysa vatten man livda. Det som at køyra skittna mold og salt, du spytler alt saltet etter munnen ikke. Og i stedet for det sånn og i samfunnet tar det høyla av, at i samfunnet tar det høyla av, drekka vi ikke, ungen her drekker, og hesten her drakk, og hesten drakk, og så, nei, ungen drekker her. Og til så kommer, som man skiten sintar, men ble vaskaver og endreføtter, og gjør det til en nytt menneske, og plantaver i samfunnet tar det høyla av, så føler du til at det en høyla av atmosfæra. Sint vil ikke talt her, hun vil størst prætikumøte. Og det vil en vaskande effekt. Og det vil helt ifra der, og det vil helt bort ifra der, så sånn at du ikke fettler det atter. Men varst du hvordan det og nekva møgnjøden i det? Mennesker har vært bunten av øtlun satans lorste kom inn i samfunnet av høylav, og de fortsettande køsta skittner grusar. Det samfunnet av høylav ikke høylagt langer. Det ikke rønt langer. De tolererer skitt. De tolererer at folk lever sammen avgift. De tolererer at folk drekker. De tolererer det. De skulle ikke engang tolerere til at de kristne røyja. Det vil tolerere i Färjön, det vil ikke tolerere i Ørlandon. Jeg sier akkurat som først ikke drekker roi av nøkrensleie, etla håraroi av nøkrensleie, etla tobak av nøkrensleie, skulle vi tolerere iverhøver og i samfunnet tar det høyla av. Slett ikke.
Og det behøver ikke være til at du først personlig etter folken, teker det etter svøyranen og skjelter det av og sånne personlige men for til hentors, det er slett ikke her i er. Men jeg sier generelt, så er det ikke tolererast. Og de som lever og skyldar sint og sita i samfunnet til høyla, de er jeg føler seg, de er jeg føler skitten, de er jeg føler seg stort, de er jeg føler til at de øye at teka et valg. Hvert velger de, halde det fast ved alt det lorste her, eller djeva det der fra seg. Ja, lorste. Jeg vil se mynter, jeg er fullstendig sjokkeret av det. Mynter av folk inn i kjelten, jeg kjenner hatta folk, de sitter til et størst ball, jeg vet ikke, falsted eller et eller annet, flotta mat, alt av båren, og vinflasker og lengabanar, og så sitter det ødel og drekka vin. Det kallar jeg for en saltlest pakk, som det kan ta og ropa seg og gnuppa seg, og vende etter øynarstrupo. Det sier jeg utan å blunka vi. Det har vi ånga respekt for det. Du var ikke med at tryggva tog at Paulus og Silas kom inn i en boi, og fer inn i et hus, og drukke seg, og drukke bare vin, og at har drukke alkohol inn i haldande vin. Det var ikke med at tryggva, det er jo bøybelst. Jeg gjør en årløyting på vin i 2004-2005, og les hvert vers og i Bibelen, som Bibelen sier om vin, og vindrikkjo, og avløyngen av tog, og jeg fikk sutja til at hva god mener om til 95% negativt, avværende, til nekka rævligt, hikk ikke på det, narskast ikke du, drekk det ikke. Drekk det ikke. Ja. Og i London, jeg vil bo i Hetland, jeg var vært atter i Hetland i et halvt år, det er så langt siden jeg var her, og sa hvordan de lever i det. Da jeg var smadranger til hoksa jeg ikke om at her, men her tolererer det til at kristen drekka. Her kommer du inn i heim til tryggvande folk, du kan gå finne rester av ølflasker standet i gulven, til mævren drekker øyne tver øl kvarskvalt. Og det kommer inn, og det avvirskar. Og så sa jeg til, jeg kjente disse folkene, jeg faktisk ferie kjøddamen, men så får vi vidja sonen kjønnen, og døtterne kjønnen, og jeg sa, det var alltid knuser rundt om den mannen. Sonen det var alltid, han var ikke avhaldande, han var en ballare, og skulle øydes for å være omvendt for kvart, men det var alt, det var ingen kraft ut i overhøver, fullstendig slappt. Og så var det en annen familie i Østen som kjente i Hetlandet, og jeg sa sinner til Tøymon. Ein var alt leie, ein drakk av sintur, og ein var simpelthen drankare. Tog at man har liberalt forhold til at det er. Og vun kommer det inn, så bøyter det som en øyterormur. Satan bor ut i. Du vil ikke en stersker, sigrande kristen hvis du drekker. Og byrja du å drekka, hev du liberalt forhold til at her, og du drekker av sintur, så øyla kjøtt at du får drekka sintumøyr, og så øyla kjøtt at blod av sintur trupult, og så sånn at to og kona la dette kjøpe noen vinflask, hesa vigentene, og så det til, når jeg drekker sintur trett, så jeg sov i et la faktisk sovna for å oppeforma glass av vin. At det satan. At det fart med ikke at jeg ble liberaler i fire. At det fart med ikke at blastempla. At det fart med ikke at gauteka. Ikke vi har noen åre! Og tykker jeg lorst den der som færne gauteka da. Skammet ikke av. Det øyneste vi hørt, til det som vi gømt min hjärsta, til ikke vikar fra det. Til det som jeg sa, at jeg først ble omvendt,
Det var det som de eldre søtte, og det som jeg har hørt rundt om meg, fra munnen pappa, fra ommebodja, fra ommo, fra ditten og datten, det som jeg har hørt, det som jeg har sett på, Marno Frans og Øtlenes ned, til at en tryggvann, han drekker bare slett ikke. Du tryggvann, så drekker du slett ikke. Ikke en øl, ikke. Null. Og det det som jeg tidser inn mot hjertet, og det godt, det rett. Andre kan si at det nekka gale ved tog. Og drekker du bare slett over høyre ikke alkohol? Nei, jeg vet ikke, jeg drekker ikke alkohol. Jeg heter alkohol. Så du fullkomlig tryggur. Og så kan du bare avvirka, bare tryggvande og vantryggvande, faktisk ødler rundt til, avvirka teg, ta retta veien til borstur fra alkoholen. Borstur fra tog. Så det først, de kjenner til, han drekker bare slett ikke. Han omgående drukje. Han atler seg ikke å drekke. Heldur ikke til en sterske vittnesbord, heldur ikke til avvirka nek til retta veien, jo, det gjør det vust. Det gjør det vust. Jesus gav ikke fotlen falske mer alkohol innehaldende vin å drekka. Det stender her, ta i menn hava vel drukje, ta seter han ta verra vin fram. Sart du hatt av varslo stjauren som sier at her vi varslo løyaran, han som skipa i fire, han som skulle styres ned, han får at når Jesus har gjort vunne, så får han og bær år, eller bær bøyene til varslo stjauren, til at Jesus har gjort vunne. Og så, men nei, han visste ikke alt, Han undrar över kvart av vunne var kom fra. Hvor setter du ta betra vunne fram nu, til at ta vunne som Jesus har gjort, det var betre. Men han sier ikke ta i menner vårne drukner. Han sier i King James, til rett og Bibelene, when men have well drunk. Ta i menn hava vel drutje. Ta i menn hava drutje, vel og vilja. Drutje seg autistar, drutje så nær som det er færre drekka. Av kvarjon, alkoholfrujun vunne. Vunsaft. Vunsaft. Det var ikke drutjen her. Det var ikke drutjen. Og i jødadømmen vunsaft, ribenasaft, òsne vun. Hva feilar folk i dag? Hvor folk blir så sjuk etter å få alkohol? Hvor vil folk hava det her? Satans pisse inn? Hvor orskar de ikke halda det ute langer? Hvor vil de ikke halda det ute langer? Og det ikke til at man heter folk som drekker. Det har vi omgående gjørst, det gjør ikke enn. Jeg fer inn til folk som drekker. Jeg hjelper dem, jeg elsker deg. Jeg vil stola dem bort ur deg. Og grunden til at jeg kan gjøre det og hava kraft og mer til å gjøre det, det tror jeg at jeg øyer ikke og mer selv. Og det tror jeg at jeg elsker til mennesker nok til å vilja hjelpe deg bort ur deg. Og hete det som det mennesker bundet av. Og i stedet for som man ferdig bruker psykologi i det. Psykologi, man steller på Freud, og man har slett Guds åre. Og man har flott marskasjæl som fedrarne sett. Fedrarne sett nekra marskasjæl. At han tryggvande drekker ikke. Det var det marskasjæl som jeg sa på, og hørte på, fra til stund jeg ble frelstur. 45, 46, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 53, inntil for til Oslands. Så hørte jeg det her misjonshusene Glivron. Og sa til, jeg sa ikke annet enn til, at de frelste og de omvendte, de var et blakrossere, og de mest til at du drakst ikke, punktum. Du drakst ikke, punktum. Og jeg flyttet i til Rettjavagar, bo her i 4 år. Til unge tryggvande her, det hadde liberalt forhold. Vi ble bjøret inn til unge tryggvande her. Det sette øla på det. Vi sa det, nei. Ja, men vi drekker ikke. Og til heldig vi da kom vi ødel ærene. Kvoi?
Ty det var prenten och jakon, det var dogen och jakon, och var det gott? Ja, det var så dundrande gott. Det är bättre än du finner näkra ärastane. Vi det var inte att lära av danskaron. Vi det var inte att lära av danskaron, och han nöker om fronte. Man kan kjalda upp bibelskoj in i Nesvik, utan det är någon danskare ständer här. Vi det vet inte själv. Här har vi någon fraligan bibellärare här i förrjun. Det är virkelig längt ute. Og jeg har hørt fra føreskon tro på her, og jeg har hørt fra munnen Øysten fra Nils Jakob Nilsen, og altså, jeg er faktisk oppvaksen i en heim her som alltid tror på her kommer inn, du vet. Med sjøen som vi kan så bor jeg tro på her, Jakob. Og jeg har hørt på at her, og lurt etter sånn her, og jeg har hørt søvn her, alt det her. Øysten fra 1. Om Chile som blivit i Danmark, tog jag marschen var flott. Att var blivit liberal, tog jag blivit saltleis. Om det här att nej, tro på er drocko. Tro på er sauto och drocko. Och är hätig att höra det. Jag har det sitter och fortälja att jag varst du inte av att Martin Luther han var en ölbryggare. Jag skojte av Martin Luther var en ölbryggare. Jag skojte av Martin Luther drack sig skojt. Det kan vara hans skam. Jag är inte en gång en lutheranare. Jag är en bibeltryckvande och det är det enaste som gör det. Jeg tætje vi å lese Luther og studere Luther, men da man vel Luther, jeg tætje vi ødelen til gau at hun, jeg bygger søren dans mye på Martin Luther. Jeg bygger heller ikke på Paulus, jeg bygger av Guds år. God gav sitt år og gjøkken Paulus. Paulus er medvår. Men fylgje er Paulus sjølvande, jeg fylgje tog som God tala i gjøkken han. Jeg bygger ikke av Paulus, personen Paulus. Det vil jeg byggt av sant. Kristus er kletteren. Han har givet sitt år, og søkt om Peter, og Paulus, og Jakob, og Johannes, og alle hinner apostlene. Det er Guds år vi stand av. Og som vi har sagt der, Guds år avværer imot alkoholet ur permo i permo. Fra første døme du sørst til det du sørst nå å drekke seg skuit. Han gjør ikke for skammen. Så blev Lot fotler, døtrarna drekka han fotlan, og hva løy det til? Det løy til incest, tverrferner. Og bare hvert et øyneste døme til sørst om vindrykjo, og i tjøkkenen, bøyblene, så er det nekka ljøtt. Det løy til synd, det løy til synd. Og det gjør det. Det gjør det. Og da varst du vel av. Da varst du vel av. Problemet er at man blir liberaler i det. Ja, det kunne skøyne, det kunne vi tykke liberalitet. Jeg er glad for at jeg ikke kan møte kjøttekon. Jeg er glad for at jeg ikke kan møte kjøttekon. Det er ikke den grunn til at jeg ikke kan møte, og jeg har med kjønne langer. Det er ikke den grunn. Saltleiser, lort endar. Efesus 5 og 18 fyrir halsa der vi. Og det kan stå smyrje inn i dine ljaudegrån. Jeg er ljaudegrån, jeg er ikke ljaudegrån. Kan du si om hva du vilt er fløyt i det? Efesus 5 og 18. Og veri ikke drukner vi vunne. Og i kvarjon er avlata skapur. Avlata skapur. Men vi er filter vi andanon. Vi er filter vi andanon. Ja. Halleluja. Ja. Det stund, og i blagkrosslyftet vi lakka til, vi lakka nyer til, at man bara skriver under på det,
Man omgått ska drecka sig skojt, men man ska vara en som väljer att drecka vid mata, så kunde de skrotta till blagkrosslyfte, och de kunde skrotta blagkross allt som det är. Jag blir omgående för dig nattur, och de får känna kronor fram här. Gör så väl. Kvärt hever man så se och hørst, så er man flott i heima til førjar at 2004. 2003 man, ja. Til at tryggvande folk ganga inn i rusene og i strøybevis reglelig en av vikene at det var kjeipa seg du varst ett vinlager. Og det var ikke prætikum av det. Det var ikke sett på plass. Man har jo ikke en klettfasta støv om at tingene langer. Det heier man fyrr. Tjattenen og i møgnjøten heier til. Og det var det året, det var den sannløgjen som stod og i midten tar høylavo, og i samfunnet tar høylavo. Det var det at vi frelst og vi drekka ikke. Så får alt det og hjärsta, og det godt, og det er rattvust, og det er høylagt, og det er sunt, og det er fra gode. At djeva öllum tømmen nøyfrelst og til og hjärsta, varst du at en tryggvande drekker ikke? Nå, så er det det. Ok. Men det er det. En tryggvande drekker ikke. Timotheus drakk ikke. Han drakk ikke en gang og løyde sindra av vøyne, Timotheus. Paulus måtte si av igjen, drekk og løyde sindra av vøyne for meg at hun. Altså, måtte Timotheus ikke takka seg glas av vøyne om det er en gjør ikke alt det, ja? Åpenbart ikke. Fyrra Timotheus 5, 23. Drekk ikke langer vatten, men bruka ett sintur, av vøyne for meg at hunds skuld, og tunnar tutto vøykløykar. Bruka ett sintur av vøyne for meg som medisin. Paulus visste til at Timotheus har haft ringan bok. Hva skulle at drekka glas av vøyne om dagen, for meg og en av tog. Hatt det som en laknar da. Hatt ikke til å være skvett Timotheus for blod som mer liberaler. Nei. Men det som du skal sutja til at hvis en unge Timotheus som er pastorer i Efesus, han drakk bare vatten. Hvor gjør han til? Ja, men drakk han ikke langt som drar vøyne. Han drakk ikke vøyne. Ikke vøyne. Det vil si og i hæsum føren er det alkoholinnehaldande vøyn. Vårt skal Timotheus drekk og løy som det er alkoholinnehaldande vøyne fyrir mejan. Du tar grøy i mejan tja der. Han har kanskje haft omkring infeksjon i mejan. Det vil si at det kristne og i fromkirsten hadde til en innstilling at de drukk ikke alkoholinnehaldande vøyn. Tog måtte Paulus be han drekka det. Og da Jesus var i bryllupet i Kana, da var det ikke full. Da hadde bare drukket seg autist, og han gjør det om en møyr og bedre ribenasaft å drekke møyr. Og i bryllupet her som det var. Du kan ikke påstande at det var alkohol innehaldande vin. Ikke vidt rødt i Bibelene. King James. Ikke vidt rødt i Bibelene, som er King James. Nei, de sa du under bryllupet her, og vattnet var avdrekkende. De drukk altså vinsaft, de gjør det alltid her, eller for det meste. Men som jeg har sagt der, at det var vindruv og siropper som de blandet opp i vatten, som kallast vin. Hitt at svirra, hitt at alkoholinnehaldande vin.
Men heldur du at det kristne, varst du, folk iverhøver høttu sin egna vungar. Her som det får ut om varannar, eller onkudu om åre, og tresktu, og høttu søgnar vunkuikar, som de gjør du vunsaft ur. Heldur du at de kristne hava, heldur du de hava, nå, hva skal lette få nekra kanner her, og kåra vatten, og bland etter, vi vil endelig hava det her, altså, at det skal være sterske drikker, altså, ja, men altså, vi må kunna drekka en kjenning, altså. Eller, drekka en jaunar, eller, tar vi sove et last, heldur du det? Heldur du det godligt? Heldur du at det vil du det? Det vil du det ikke. Og fra Herrens egna munne ljauaida spesifikt, konkret, om Nazarearan, om prestarna som tante ut i aller høylaste, tar som skulle komme nærmast Herran, at tar skulle ikke drekka. Og hvordan tar skulle ikke drekka? Ja, og i tog før det var det at tar kom inn, tar skulle ikke drekka. Men tar som var halvgeir Herran til dem Samson, og mamma Samson skulle ikke drekka. Johans døyparen drakk ikke. Han skulle omgående drekka. Johans døyparen. Og han var kulmineringen av Gamla testamentet. Men nu er det så sånn, vi tar finne sannan høyla løyka av nøye vi trygg, givna nokkun. Og vi tar omgang til så nekv som nu, tar vi finne sannan høyla løyka, et liva sannan høyla løyka. Vi som høyla. Det er ikke anna sømelitt og sømande tjåkun, et liva som fullkomliga høyla. Og tar vi suttje til Guds året at God hever ikke takk og jasn her, ja, men armeren bor og jasn. Ja, men det er avværing, at han har avværing og Guds året i møte jasn her, ja, men så passer vi det på at her. Vi taler dere lengt vekk fra det. Fyrir jeg beværer dere selv, fyrir jeg hava salt og dere, fyrir jeg være sikker og jeg vil ikke snava, og fyrir at vi er en gau firmynd, jeg leste fyrir dere, fyrir at vi er en gau firmynd, fyrir dere brauere, fyrir at han ikke skal snava, eller vil gjøre det vøyker. Og til at gjør to en brauer vøykan, hvis han ser til drekka vøyn, og han har trobelager av det. Jeg kunne godt drukke vøyn, og han har trobelager haft av det personlige, men gjør jeg det? Ikke ta jeg vøyd hver mening god hever om vøyn, så gjør jeg det slett ikke. Rom 14:21-23. Det er godt hverstje at eta kjøtt, etla at drekka vøyn, etla neka ting vi hverjon brauer tuins navar, etla fer moinboa, etla veri gjør du vøyker. Vi skal ikke gjøre brauer okkara vøykan, vi skulle gjøre han sterskan. Sterskan. Ja. Og du oppvaksen, og hever du finnes til lagt ned ute, og i samfunnet til å høyla, og til som har pratika for der, vårt kvært, vi tryggvande, vi vende alkohol, bætje, vi gjør til avvist ting som vi gjør ikke, til avvist ting som vi tar ikke lot i. Helt ikke til at gjør det sterskan, det gjør det ikke vøykan, og det er absolutt godt, det er bare godt. Det er så godt som det kan være. Og at blive liberaler i hessen tingene, det er for bæra til dangst og hettlengst og bretst for derv. Vi tar var ikke lære fra tog. Vi skal halda fast ved det gamle i Jesu navn. Amen. Under sin innslagen og hessen her, som det som øyder description box. Hvis du hikker under innslaget, så er en sånn poiler her, hvis du truster av han, så kommer, kanskje du ikke bør stå truster av han. Men her sender du et link. Hvis du truster av til linket, så kommer du til søgene inn i mine heimasøy her som tann grøynen er som vi tutte
øyne du godkjenner grunner til ikke å drekke. Les det. Jeg har også lyst det inn, du kan struste av her som du har med lesa det opp og fylja vi, og suttja og tjøkken alla skriftene fra ur permo i permo, Guds øyne og godgivne og avværingar, og møte å drekka vin. Tekta til ettertektar, bliv edreor, kør flaskene til helvedes, og kjeip omkant til øyne øl, øyne vinflasku, eller øyne brennvåsflasku, nærst ikke alkohol atter uten løyve, god valgsikne til tess. Og kallar du det tryggvandi og gjersta, så måste du bara skamma dig av til lort enda drumpur, gjør vel. Faktisk har vi det sånn nu, at det stod til det. Altså fyrst, ta i jack av møte i middelfolk og alt det her. Ta i hørde skræpene, prætegeia, og borna fram, og i samfunnet tar høyla, som de kallar det. Alt skvaldrer ikke at det kun. Ta eksplodera i her av stenen, til det er flere 100 som har sami eksplodera til middelen. Nå tar jeg god og giver meg et utlåt, som heimasøyan, og trutjar YouTube-kanaler, ditten datten, diktafon og video. Så det sånn at ting som sutt i støyde med og i det daglige, og i samfunnet, eller i samtale med folk, og det som sutt rundt om meg, at jeg tar ikke det inn, og men til finnes en annen ventil, og et annet utlåt, til vil si at jeg får lukk ilt av det enn, irriterer av det enn, men nå det til at det ikke bare de 20 som ser du her, som slipper at høyre med, men det er ut, altså, det var føringer som bygger i Danmark, Grønland, og jeg så ikke over kvart, i Amerika, i Spania, det er lurt alle steder. Og her kunne de høyre med, og bare noen skipet, så kunne de trusta. Og när som helst, klokkan 4 om nattene, så kunne de høyre, og ikke bare nå, ikke bare i det, men alla tog fram etter, høyre etter her, og få smyrja salt i egene, og få bliv anvendt av sannløygan. Det er virkelig døyligt det. Det er virkelig døyligt. Og nu må jeg sutja til at det her affær oppi strøy, okkara bardei ikke vi holdt og blei. Det var sikkert jeg vet du. Jeg kjenner til alt det her, at vi enda og i tåtåan vi mennesker, bei øyn og 20, altså, du vet. Øyn som hadde møte 20, og ditten datten, altså, du vet. Det er bare skrambel, det er ikke til å pette. Det som doer, det som nekka, det som av gode, det som andligt, det at prætika sannløygan, han skal høyrast, og lette han komme ut til sånn som gjør litt, så han vaskar deg. Det året vaskar. Det gjør det. Takk og lov.